Ja, det er en bra måte å starte uka på. Hva er det på den grønnsakerne? Vår egen grill. Vi lager mat selv. Da starter vi uka, så gir vi god middag. Det var godt å se igjen. Ok, prøv nå. Få se hvordan det fungerer. Nei, men jeg vet ikke, du må gjøre det først. Ok. Da skal vi spise. Nå skal vi på kino. Vi skal se It. Ja. Vi skal ikke det. Det var det jeg ville egentlig. Ja, men nå skal vi på kino. Så da tror jeg vi avslutter dagen her. Eller vi har startet en trykk med middag og kino. Og så ser vi hva som skjer. I morgen skal vi ta og klippe det håret her, så vi får se om det kanskje skal ta det. Få da filmet det. Jeg blir så nervøs når du begynner å filme det. Ja, det blir bare det. Halla, nå ser dere. Nå sitter jeg i frisørstolen. Har kommet meg fra kinoen i går. Litt trøtt bare, men ellers er det fint. Så jeg har faktisk vært og sprunget meg en tur i morges nå, selv om jeg fikk beskjed om at jeg ikke skulle gjøre det. Så jeg har sprunget meg en liten tur med å teste tåa litt, og det gikk fint. Så nå blir jeg og skal springe blåtest og alt mulig rart fremover. Og nå holder jeg på å klippe meg. Jeg har besøkt TV2. Så vi sitter på Huff sine lokaler og prøver å få det håret her til å bli, hva heter det, representabelt. Så litt vanskelig ord for meg der, men det har ikke vært en huske å oversette. Så ja, det er egentlig det som helt på skjer nå. Så Ola heter meg litt sånn multigreier nå. Filmer litt for TV2, filmer litt for vlogg. Og så er det spørsmålet hvor kort hår skal vi ta. Det er jo det egentlig jeg har lyst til å vite. Men problemet er at når jeg da sier at... Skulle du ikke se deg ta alt? Ikke alt. Jeg har tatt alt før. Men det som er, nå skal jeg prøve en kort variant i dag. Og så får vi se hva dere synes. Da tar vi et før og et etterbilde. Ja. Men problemet er at vi har ikke tatt et før nå. Men vi tar et annet bilde som jeg hadde fra i går. Ja. Så tar vi det, sammenlignet med det som blir nå. Så får dere se hva dere synes er best. Nå trenger jeg hjelp. Folkens, nå har jeg... Åh, for dere mus! Poenget mitt var at nå har jeg klippet meg. Håret jeg tatt. Vi skulle tatt før etterbildet, men her er håret. Men, så fant jeg jo en caps her. Allergisk mot negativitet. Og jeg og Ola nå skal gå inn i en ganske travel uke. Så vi tenker nå at det er viktig å bringe litt positive vibber inn i dette her. Og Ola har da tatt den kuleste Kazakhstan lua som jeg... Men du må fortelle historien bak lua her da. Ja, at jeg skulle ha med meg et minne hjem fra Kazakhstan. Ja, og du hadde jo plan tidligere her om å kjøpe meg en ting fra alle plassene du hadde vært. Ja. Men den gikk i dass. Ja, jeg fikk med meg en ting fra Kazakhstan. Sykeste. Se på deg. Men poenget er at vi skal inn i en travel uke. Og vi går inn nå med, prøver å gå inn med litt masse energi. Ja. Det er det som er målet vårt. Yes. Så derfor er vi nå allergisk mot negativitet. Og går inn her og prøver å... Pappa er ganske allergisk. Han ble allergisk nå. Så med det så fortsetter vi uka. Håret er klippt, og vi er i gang. Så får vi se hva resten av de dagene her bringer. Men at det er mye som skjer, det er ikke noe tvil om. Så skal vi si kjør allergisk. Vi snakker senere. Ola, det er viktig å ikke glemme den positive vibben som du må få inn i alt du gjør. Altid tenk positivt. Altid tenk positivt. Ja, det er viktig faktisk. Tenker du positivt bak her, du? Ja. Ja. Litt sånn på telefonene og sånn der. Det som skjer for tiden, men det er alltid positivt. Men det er ikke kødd faktisk. Det må alltid være positivt. Så nå skal vi slette søren. Hei, Philip, hva skjer? Du, nå skal jeg på boksekamp. Skal du på boksekamp? Ja. Hva? Jeg har hørt du skulle slåss. Jeg skal slåss? Ja. Nei, jeg skal ikke. Nei. Nei. Hva er det som egentlig skjer? Nei, Anders er gal. Lokalhelt. Lokalhelt? Ja. Skal bokse. Vi skal støtte Anders. Ja. Vi er fans av Anders i dag. Vi er alltid fans av Anders. Ja. Altså, du har fikset stor plakat, har du ikke? Ja, sånn kjempeplakat. Ingvild skal ha den på. Nei! Har laget sånn treskjorta.
Det er egentlig det vi skulle hatt. Ja. Men det får bli neste gang. Team Eggan. Team Eggan. Der burde vi vært med. Men det er i hvert fall boksekamp. Og midtet er klar. Kjør boksekamp, da. Så ble det seier på Anders, så da er kvelden komplett. Og anbefaler alle sammen neste gang det er Fight Night å dra og se på, for det er faktisk sjukt artig. Så jeg håper jo at det blir flere ganger. Nei, det var rått. Så vi avslutter kvelden her. Det er sent, og skal hjem og sove. Det er hyggelig å ha deg på besøk, Agnes. Det er lengt besøk, men det som er enda hyggeligere er at i dag så har vi en veldig spesiell og kul gjest på besøk. Oi. Og bakom her så har vi nemlig fått besøk av den verdensberømte Shrek! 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 Vi har Shrek på besøk! Fjerne! Nei, kanskje Fiona, men jeg. Det er enten Shrek eller Fiona, vi har ikke helt bestemt oss. Den største navn. Shrek! Nei, men vi skal bare spise middag. Vi skal bare spise middag, ja. Og så holder vi på å prøve å få ut den vloggen. Jeg har jo ikke gjort stort i helga, og det har vært litt få dager siden vi slapp forrige vlogg, siden jeg kom hjem. Vi kom jo hjem på onsdag. Ja da. Så litt travelt har det vært, men det er jo uka som kommer som blir travelt, det er den vi begynner på nå. Så da går jeg og Shrek inn i ganske positive vibber, og nå setter bestemor seg på piano nå. Midt under innspillingen her nå. Det er jo helt håpløst. Her er content. Herregud. Men det som vi bare skal spise litt middag nå, og så avslutter vi vloggen. Skal ikke avslutte med en bestemor på en trag her nå? Nei, vi avslutter vloggen med litt mat på fatet nå, og så tar vi der. Så vi filmer litt middag, og så avslutter vi uka. Mamma vil være med på vloggen! Mamma elsker å være med på vloggen. Og nå skal vi avslutte uka med å vise en standard søndagsmiddag. Søtt potet, brokkoli. Hva er det her for noe egentlig? Hva kalt det? Beter? Beter, en bete og rotbetesaker. Ane vil avslutte uka? Nei, Ane, du mener Shrek? Shrek skal avslutte uka? Nei, Shrek vil ikke avslutte uka. Shrek har fått nok nå. Han må, Shrek må redde Fiona, vet du, som sitter oppe i toppen. Det er jo en tid. Så vi sier takk for uka her, og så ses vi neste uke med, som sagt, masse energi. Og vi er jo allergisk mot negativitet, så neste uke blir bra. Så yes. Da er det bare å følge med. Så da snakkes vi neste uke. Yes. Ha det, mamma. Ha det. Ha det. Jeg glemte bilnøkkelen. Hva skal du kjøre, Anne? Ja, men jeg glemte bilnøkkelen. Å, ja. Okay. Nei, Shrek. Jeg er ikke Shrek nå lenger. You ready? Er du klar? Har du el da? Ja. Nå er jeg spent. Klarer vi det her, ja? Går det her bra, da? Ja, det blir kjempeblink, jo. Det blir avslutningen på dagen, da. Jeg skulle jo... Det er dumt hvis vi krasjer, da. Det blir litt dårlig avslutning. Nei, faen, jeg glemte av en. Oh, no! Er du nervøs? Hæ? Er du nervøs? Litt, ja. Du trenger å filme alt sammen da, i hvert fall. Det her går jo som smurt, Anne. Jo da. Du er kjempeflink. Takk. Pappa er litt nervøs. Pappa er nervøs. Du er flink. Jeg føler jeg er veldig kontroll. Vi har overlevd. Yes, utrolig nok. Herlig, Anne. Vi har overlevd. Det er så mørkt her at jeg tror vi bare avslutter uka. Så det ble litt tilleggsgreier, men nå skal vi kalle det en uke. Så da snakkes vi neste uke. Ha det, Shrek. Bye bye. Ha det, Shrek. Ha det.